Hei sånn, jeg Kenneth Karjord, og velkommen til min kanal, hvor målet er til å følge politiske, historiske og samfunnsaktuelle temaer på en måte som er både underholdende og lett å forstå. Og i dag skal vi snakke om Pride. Eller rettere sagt, jeg skal argumentere om hvorfor det aldri har vært viktigere å feire Pride enn akkurat i år. Og så skal vi diskutere selve konseptet Pride. En parade der menn danser rundt i glittertruser, den beste måten å fremme hobokampen på. Vel, vi skal se at det har faktisk en veldig viktig funksjon. Og forhåpentligvis vil du bli enig med meg til slutt om at Pride er et fantastisk konsept som det både er viktig å ta vare på og videreføre for at vi skal oppnå målet om full likestilling for alle LHBTQI+ personer verden over. Men dette skal jo selvfølgelig være en åpen diskusjon, så hvis du er uenig i noe av det jeg sier, eller har noen motargumenter å komme, så gjerne kommenter nedenfor, så gleder jeg meg til å ta del i den diskusjonen som skal foregå der. Men for å skjønne hvorfor jeg mener at Pride er viktigere nå enn noen gang, så må vi ta et lite tilbakeblikk på historien. I år er det 50 år siden homobevegelsen startet som et opprør der politiet stormet homobarn Stonewall i New York i 1969. Dette opprøret inspirerte LHBT-forkjempere verden over og spredde seg raskt til å bli en internasjonal bevegelse. Kampene har vært lang og hard, men gradvis vant homoforkjemperne frem, og verden utviklet seg til å bli et friere og mer rettferdig sted for mennesker som ikke passer inn i den heteronormative rammen som historisk har dannet fundamentet for hvordan menneskelige relasjoner skal få utfordre seg. I 1972 ble homofili avkriminalisert i Norge. I 1977 fjernet Norsk psykiatrisk forening delvis definisjonen av homofili som en mental forstyrrelse. I 1993 ble partnerskapsloven innført, og homofile i Norge fikk dermed lov å inngå partnerskap. I 2000 fjernet Norsk psykiatrisk forening definisjonen av homofili som mental forstyrrelse helt. Først i 2000, der altså. Og i 2002 fikk den ene parten i et partnerskap lov å adoptere barnet til partneren sin. Og først i 2009 fikk homofile endelig lov å gifte seg og adoptere på lik linje med heterofile. Men kirka, så klart, kjempet imot til det siste, og først i 2016 fikk prester plikt til å vie homofile par. Noe de så langt har kunnet nekta å gjøre. Og siste store gjennombrudd i homokampen kom også i 2016, da transpersoner fikk mulighet til å skifte juridisk kjønn, slik at identifikasjonspapirer stemmer overens med deres kjønnsidentitet. Og Norge var jo ikke unik. Denne utviklingen føyde seg inn i en trend som også gjaldt store deler av den vestlige verden, og etter hvert også store deler av resten av verden. Så basert på denne tidslinjen så ser det ut som at jo mer tid som går, jo bedre sted blir verden å leve for LHBT-personer. Og det er jo sant. Men fortsatt er det 76 land i verden hvor det er ulovlig å være homofil. Det er altså mer enn en tredjedel av alle verdens land. Og av disse er det hele 12 land som praktiserer dødsstraff for homofile handlinger. Og et eksempel på dette er jo en feriefavoritt for mange nordmenn. Heterofile par kan reise og vandre fritt rundt sammen med kjæresten sin i de glorete gatene og de kunstige strendene i Dubai. Men om jeg og min kjæreste skulle gjøre dette i Dubai i stedet for i Paris, risikerer vi på den andre siden å måtte bøte med livet. Og ikke at det akkurat føles som noe veldig stort savn. Det å dra til Dubai og ta Instagram-bilder foran en by bygget av slaver fungerer effektivt som et testament på hvor fullstendig mangel på forståelse og eller sympati man har for personer som utsettes for grove menneskerettighetsbrudd. Så den gleden kan takke Instagram-babes for å ha for seg selv, inntil videre. Men til forskjell fra den arabiske halvøy, som bare er et eneste stort mørkt kapittel i verdens homohistorie, ser vi også at homofiles rettigheter er under angrep i de landene som ikke er farget gult eller lilla. Og i mange av de landene der homofile har kjempet seg til rettigheter, ser vi at denne utviklingen kan være i ferd med å snu. Og et eksempel på dette er jo USA, den internasjonale bestevennen til Norge. Etter valget av Trump i 2016, og Mike Pence, en av USAs absolutt verste homomotstandere, ble vicepresident, har det kommet en rekke angrep på rettighetene til homofile og transpersoner. Der de aktivt går inn for å innskrekke rettighetene til LHBT-personer ved å dytte religionsfriheten foran seg. Altså alle menneskers folkerettslige tillatelse til å diskriminere basert på sin egen personlige overtro. Og denne rettigheten brukes nå av religiøse fanatikere i USA til å innskrenke homofiles rett til å elske hvem de vil, eller andre LHBT-personers mulighet til å være den de er. Blant annet ved å tillate private bedrifter til å nekte å tilby tjenester til homofile, om dette er gjort basert på religiøs overbevisning,
Noe som effektivt skaper en måte for trangsynte, konservative og kjipe mennesker å unngå antidiskrimineringsloven som ble innført under Barack Obama. Trump har også nedlagt forbud mot at transpersoner kan tjenestegjøre i militæret. Og siste stikk fra Trump og Co. kom for bare noen uker siden, da Utenriksdepartementet sendte ut et skriv som nekta amerikanske ambassader i utlandet å flagge med regnbueflagget under Pride. Og det kan jo virke som en bagatell, men jeg husker det så sykt godt i fjor, da jeg var innom den amerikanske ambassaden i Oslo for å hente arbeidsvisumet mitt. Da jeg gikk inn i bygget, observerte jeg noen arbeidere på taket, og da jeg kom ut igjen, hang det et svært Pride-flagg på siden av bygget, tilfeldigvis den ene dagen jeg var innom. Og akkurat da føltes det ut som jeg hadde vært inne i ambassaden og bare gayifisert hele bygget. Men jeg husker også at jeg tenkte hvor fint det var, at den amerikanske utenrikstjenesten feiret Pride, selv om Trump og Pence satt i Det hvite hus. Og i år får de da altså ikke lov å gjøre det samme, så da blir det jo spennende å se om de dukker opp i Pride-paraden i år, slik de har gjort tidligere. Men også i Europa ser vi at homofiles rettigheter er under angrep. Som jeg nevnte i min forrige video om fremveksten av høyreekstremisme, har tilstanden for homofile i Polen virkelig forverret seg de siste årene etter at den ultrakonservative og autoritære partiet PiS kom til makten. Og Polen har faktisk på enkelte områder vært et foregangsland når det kommer til homofiles rettigheter. Allerede tilbake i 1932 ble seksuelle handlinger mellom likekjønnede personer tillatt i Polen. 40 år tidligere enn i Norge. LHBT-personer i Polen er også vernet mot diskriminering på arbeidsplassen, og i motsetning til Norge har homofile og bifile lov til å gi blod i Polen. Men selv om lovverket har vært liberalt, har den katolske kirke stor innflytelse på sosiale normer i Polen. Og de siste årene har det blitt brukt aktivt av politiske krefter til å innskrenke homofiles rettigheter. Regjeringspartiet PiS har erklært homofile som den nye folkefienden, hvor lederen av PiS-partiet Jaroslav Kaczynski uttalte følgende 24. april i år, at LBGT-bevegelsen, som han selvfølgelig stavet feil, er importert og er noe som truer nasjonens identitet, dens grunnlov og derfor den polske stat som helhet. Altså en importert bevegelse som seksualiserer barna og et direkte angrep på kjernefamilien. Og dette kommer da altså fra lederen av regjeringspartiet, et parti som fikk over 45% av stemmene i EU-valget for noen uker siden. Og selvfølgelig kommer vi ikke unna denne gjennomgangen uten å snakke om Russland. Russland er jo et naturlig og selvfølgelig hatobjekt når det kommer til homofiles rettigheter. Særlig etter at anti-homopropagandaloven ble innført i 2014, hvor det ble ulovlig å lære barn under 15 år om homofili. Men det som har foregått der i de siste årene får dette til å se ut som en bagatell i forhold. I den russiske republikken Tsjetsjenia har homofile siden 2017 blitt jakta ned, samlet opp og plassert i konsentrasjonsleire, hvor de blir torturert på det groveste, ofte med døden til følge. Ramzan Kadyrov, presidenten i Tsjetsjenia og mann med verdens mest sårbare maskulinitet, nekta for at dette har funnet sted, og har uttalt at man kan jo ikke straffe for folk som simpelt hent ikke eksisterer i republikken. Det finnes altså ikke homofile i Tsjetsjenia, ifølge republikkens president. Men han presiserer likevel til en reporter fra HBO at om det var noen homofile, så må vi ta dem bort derifra, slik at de kan renske sitt blod fra disse skittende homofile. Som om noe tilsier at han oppfordrer til en fullstendig utrensning av homofile fra republikken. Problemet jeg finner er at når media snakker om Tsjetsjenia, så får de det til å høres ut som et sånn fjernt land som ligger langt unna og som vi ikke har noe forhold til. Men det stemmer ikke. Tsjetsjenia er en del av Russland, et land vi grenser til, og ligger til syvende og sist under kontrollen til den russiske presidenten, altså Vladimir Putin. Og tilfeldighetene skal ha det til at Erna Solberg var og besøkte Putin 9. april i år. Og til tross for å være en person som liker å sole seg i glansen av Pride, som en forkjemper for homofiles rettigheter, er det ingenting som tyder på at situasjonen i Tsjetsjenia ble tatt opp da Erna Solberg først fikk muligheten til å gjøre en forskjell for noen av de menneskene som blir utsatt for de groveste menneskerettighetsbruddene i vår tid. Men det overrasker jo ikke. Erna har jo for vane å kose seg i selskapet til diktatorer uten å kritisere de eller utfordre de på brudd på menneskerettighetene.
Så dette vil jo i så fall bare føye seg inn i rekken av bortkastet muligheter til å ta opp utfordringer som rammer de svakeste i samfunnet. For øvrig så inviterer jo Erna Solberg til mottakelse i statsministerboligen i forbindelse med Pride. Så om det er noen av dere som ser på som skal dit, så kan dere jo spørre henne om hvorfor hun ikke gjorde en sak av de homofile som sitter i konsentrasjonsleir i Tjetjenia da hun var og besøkte Putin i april. Og om hun faktisk mener noe med de fine talene hun holder i forbindelse med Pride, eller om hun kun er der for å skape seg et falskt image som en person som oppriktig er opptatt av homofiles rettigheter, utover hennes egen potensielle velgerbase. Det skal ikke være mer unaturlig for en høyreleder å være på skjeve dager som det er å være på en hvilken som helst samling av folk vi har lyst til å få til å stemme på oss. Sant? Det er jo det vi politikere driver med, sant? Hva er det du tror blir viktig? Hun har tidligere også pleid å holde tale i Pride Park, og henge rundt der litt i ettertid, så om det er noen som ser henne der, så kan dere jo gjerne gjøre det samme. Det har i hvert fall jeg tenkt å gjøre. Men det er ikke bare hos våre internasjonale brødre og søstre at utviklingen går i gal retning. Her hjemme har nazisterne merkelig nok valgt ut homofile som sin nye hovedfiende, med knus homolobbyen som deres viktigste fanesak. Og bare for noen uker siden opplevde lesbiske ekteparet Gunnil og Vanja Drage fra Sandnes at noen brøt seg inn i huset deres, raserte fullstendig, tagget skjellsord på veggene og holdt kattesand med avføring i sengene deres. Og Gunnil og Vanja er småbarnsforeldre. Og bare se for deg hvor traumatiserende måtte være for deg som liten, om du kom hjem til hjemmet deres, familiens egen trygge zone, og bli møtt med denne formen for ødeleggelse, kun fordi foreldrene dine elsker hverandre. Noe av det som gjorde sterkest inntrykk med var at brudebildet, dokumentasjonen på den lykkeligste dagen i livet deres, og selve symbolet på hvor langt homokampen har kommet i Norge, var revet i stykker. Og hvorfor skjedde dette? Jo, fordi et stakkarslig individ følte seg krenka av at parret hadde brukt regnbueflagget på 17. mai, som tilfeldigvis også er verdensdagen mot diskriminering av homofile, bifile og transpersoner. Og selv om dette er et veldig sterkt enkelteksempel, så føyer det seg dessverre inn i en trend. Ifølge politiets egen rapport har hatkriminalitet, særlig i Oslo, økt betydelig de siste årene. Og mens alt dette pågår, har vi en ussel, feil, veik statsråd som måtte gjøre om på ansvarsområdet til Barne- og likestillingsdepartementet, slik at han skulle slippe å jobbe med spørsmål knyttet til homofili og alt annet sånt ekkelt. Kjell Ingolf Ropstad nekta så å gå i Pride-paraden og vise solidaritet til barn og familiemedlemmer av LHBT-personer fordi han ikke hadde tenkt å gå. Han har jo ikke gått i paraden før. Så med det gjennomtenkte, reflekterte og godt underbygde argumentet for hvorfor en barne- og familieminister ikke skal gå i Pride-paraden, så kan vi jo gå videre til å diskutere om hvorfor akkurat Pride er så viktig. For det jeg har dokumentert til nå, er jo kun hvorfor det fortsatt er viktig å kjempe for homofiles rettigheter, med tanke på at det er krefter der ute som ønsker å reversere de fremskrittene som våre forgjengere har kjempet fram for oss. Men hvorfor er Pride i sin nåværende form, der man danser lettkledd rundt i gaten, den beste måten å gjøre dette på? Og det er jo for så vidt et legitimt spørsmål. Det er jo også mange homofile som er skeptiske til eller motstandere av Pride, nettopp på grunn av det imaget det har. Men jeg mener for det første at denne kritikken er ubegrunnet. Pride er så vanvittig mye mer enn lettkledde menn som danser gatelangs i glittertanga. Pride er den eneste folkefest der politiske partier, organisasjoner, frivilligheten, mødre, fedre, barn og søsken og skjeve familiemedlemmer tar til gaten for å vise sin støtte. I fjor var det 250 000 menneskene som tok til gaten for å feire Oslo Pride. Og kun en mikroskopisk andel av disse var utfordrende kledd. De fleste er bare helt vanlige mennesker som bare vil ut og se spektaklet, vise sin støtte til homokampen og feire mangfoldet. Og selve paraden er uansett kun en dag som setter punktum for en hel uke med konserter, kunstforestillinger, foredrag, debatter, aktivisme, you name it. Men samtidig mener at de som ikke er redde for å skille seg ut, som drar på Pride for å sjokkere og provosere og vise fingeren til kjønnsnormer og nakenskam, faktisk burde hylles for det de gjør. For den friheten vi skeive opplever i dag, hadde ikke vært mulig om ikke noen hadde gått foran og pushet grensen for hva vi anser for å være akseptabel adferd i offentligheten. Historisk har både da vist ankelen sin, eller det å ha en kjæreste med en annen hudfarge, blitt sett på som fullstendig uakseptabel oppførsel. For ikke å snakke om to menn som kysser offentlig. Så når vi i dag ikke reagerer på at en kvinne viser ankelen, eller at to personer med ulik hudfarge er kjærester,
så er det jo nettopp fordi kvinnerettighetsforkjempere, borgerrettighetsforkjempere og andre har gått foran, sjokkert, provosert og utfordret grensene for det akseptable. Slik at perspektivet på hva vi anser for å være normalt har blitt utvidet. Så i stedet for å slutshame de som går foran, og åpne opp mulighetsrommet for at vi vanlige grå homofile kan være den vi er, så burde vi kanskje heller spørre oss om hvorfor vi reagerer så sterkt på at det akkurat er en mann som danser gatelangs ikledd sminke og rosa klær, når vi ikke hadde reagert på samme måte om det hadde vært en dame. For det er jo nettopp det som er poenget. Å skape en reaksjon som gir grunnlag for refleksjon og debatt. De veggene som den heteronormative virkelighetsforståelsen har etablert, blir først synlig når noen stiller seg opp og dytter i dem. Og for å kunne klare å dytte dem videre, og skape et enda større rom for å være annerledes, er vi nødt til å stå sammen. Det finnes sterke krefter der ute som vil rive vekk de rettighetene som vi har klart å opparbeide oss gjennom 50 år med kamp. Og da hjelper det fint lite å kritisere livsstilen til andre skjeve, bare fordi den ikke passer for akkurat deg. Homokampen favner bredt. Det handler ikke bare om å pule mest mulig. Det handler om å finne den saken du brenner for, og løfte den fram i et større fellesskap. Og det provokative kan ses på som spydspissen i denne fellesskapsinnsatsen, som stikker seg inn i det heteronormative vernet som omkranser samfunnet, og baner vei for alle de andre sakene som følger etter. Og det er derfor akkurat Pride er viktigere enn noen gang. For det er kun når vi står samlet og løfter i fellesskap, at vi kan sikre at det som ser ut å være en tilbakegang for LHBT-personers rettigheter verden over, kun er homobevegelsen som tar et skritt tilbake før den tar sats fremover, slik at de rettighetene vi har fått tildelt av våre forgjengere også blir bevart for kommende generasjoner, og kan bli utvidet videre til også å gjelde alle LHBTQI+-personer i de 76 landene som enda ikke har fått kjenne på friheten av å kunne være seg selv. Det var det jeg hadde for denne gang, og forhåpentligvis er du enig med meg nå om at Pride er en bra ting. Så enten du er enig eller uenig i noe av det jeg har sagt i denne videoen, kommenter gjerne nedenfor, så får vi til en interessant diskusjon i kommentarfeltet. Og likte du denne typen videoen, så må du huske å abonner, for jeg kommer til å legge ut masse lignende content på denne kanalen i fremtiden. Og allerede neste uke kommer det en video der jeg lager en vlogg fra selve Pride-paraden. Jeg er Kenneth Karjord, tusen takk for at du så på. Ha det bra.